sukker, krydder og alt mulig fint. Disse ingrediensene ble valgt til å skape de perfekte små jentene. Men professor Etonium kom ved et uheld til å tilsette nok en ingrediens i blandingen. Kjemikalie X. Sånn ble Powerpuff-jentene til. Superjentene med superkrefter. Blomst, Bable og Belle, som har viet sine liv til å slåss mot kriminalitet og bekjempe onde makter. Jentene. Pøbler og søt musikk. Storbyen Townsville, et hyggelig sted å bo. Bare du ikke treffer på grønnskallegjengen, den verste, mest hardkokte pøblingen denne byen har sett. Vel, hva har vi så her? Unnskyld, kompis, men kan vi få tilbake ballen vår? Kompis? Du snakker med Ace-mann. Det er ikke noe kompis her. Det tviler jeg på i hvert fall. Lille Arthur, heter du kompis? Nei. Og hva med du, store Billy? Nei. Mammons? Ja, hva er det jeg tenkte? Hei, heter du kompis? Snok? Ja, visst. Jeg mente nei. Sorry, dere tre er bare helt på jordet. Kan vi få ballen vår allikevel? Selvfølgelig, klart det. Hei, gutter! Hva er det, Ace? Jeg tror ikke de unge har det særlig kult. Skal vi vise dem hvordan man har det gøy? Ja, lille Arthur. La oss vise dem hvordan man har det gøy. Som grønnskaller har det. Dette er artig. Hei, se på dette. Powerpuff-jentene! Powerpuff-jentene? Det er Powerpuff-jentene. Powerpuff-jentene? Snok! Slipp nå den stakkars søte gutten da! Men du sa jo at... Powerpuff-jenter, tilgi meg min tåpelige venn hans tåpelige handling. For han vet jo ikke hva han selv gjør. Men jeg vet at han angrer av hele sitt hjerte. Og at han aldri, aldri vil gjøre noe sånt igjen. Nå, hva sier dere, jenter? Tilgir dere han? Vær så snill. Tilgi. Ok. Takk, jenter. Nei, det ser ut til at Belle søker kjærligheten farlig nær rennesten. Neste dag på Townsvilles naturhistoriske museum. Nei, se der! Smårollingen barnehage er på utflukt. Og det er grønnskallegjengen også. Dette kan ikke være bra. Store Billy Farkekola. Jeg tror den trenger penger. Denne Mesopotamia-kroka har sikkert vært noen kroner.
Du skal legge den på her, Arthur. Nei, den der må jo være verdt et par cola. Slipp den, Moomin! Ha det, Pøbeljentene! Ok, jenter. La oss lære de pøblene å respektere andres eiendom. Hei. Du, Bell, hvorfor er dere tre jenter alltid etter oss, he? Vi prøvde jo bare å få oss en cola. Kom an, gutta, vi stikker. Hei. Vet du hva, Smann? Du er ikke så ille. Du kan slå deg sammen med oss når du vil, eh? Samme kveld. Å, nei. Hun har da ikke... Jo, hun har det. Jeg håper hun vet hva hun gjør. Townsville søppelplass. Men hva er det hun gjør her, sjef? Flytt dere og slapp av! Bell, vær så god, kom inn. Hun er en Powerpuff-jente. Hun er god, vi er onde. Jeg har jo noe vondt i knålet, drømme sebsrunden. Fin hukk, kompis. Ja, dødsbra. Du burde bli med i gjengen. Ja, slå det sammen med oss. Så, vil du ikke være min gjest i kveld også, eh? Klapp igjen! Sjef, vi sa jo bare ha det til den nye bestevennen våres. Hun er ikke din nye bestevenn. Hei, hvorfor er vi sammen med henne der, liksom? Fatter dere ikke at med Bell på vår side, så kan vi styre hele Townsville? Oi, men hva med søstrene hennes, da? Ta det rolig, gutter. For jeg har en plan. Det høres fælt ut. Onde typer med onde planer. Jeg håper at Powerpuff-jentene passer godt på. Ja, ikke minst Bell. Hun er her om et øyeblikk. Vet alle hva de skal gjøre? Da er det fest. Hei, kom bare inn. Åja, ser dere litt senere. De kommer tilbake med pizza. Kom igjen, slutt å tulle, ta av din. Oble, ta telefonen. Hallo? Hallo! Det er Bell som ringer. Jeg satte foten fast i et transportbånd på søppelplassen. Jeg kommer ikke løs. Hjelp meg! Ok, ha det. Hjelp meg! Hjelp meg! Jeg sitter fast! Ta det rolig, Bell. Vi er her nå. Ah, det er jo ikke Bell!
bra, Powerpuff. Det kan ikke være sant. Er dette virkelig slutten for våre små kjære jenter? Er det ingen som kan redde heltinnene fra en slik skjebne? Kan ikke Bell høre sine søsters rop om hjelp? Å nei, skriken deres blir overdøvet av dunkende rytmer. For en charmerende slyngel! Har vi det ikke kult, det? Adios, das amigas! Hør her, Bell. Jeg kan forklare. Hei, Bell. Jeg er uskyldig. Det var guttene som fant på det. Er det sol? Du er tilgitt, Bell. Og nå, enda en gang, er dagen reddet. Takket være Powerpuff-jentene. Flokeknoken kommer til byen. Storbyen Townsville, der man alltid møter vennlige og hjelpsomme mennesker. Byen der hvor alle er glad og smiler varmt og imøtekommende til deg. Ja, det vil si nesten alle. Det er selvfølgelig noen som foretrekker å holde seg for seg selv, og som slett ikke bryr seg om gjester. Det er folk som... Hei du! Kom da vekk fra min eiendom! Nå! Ja, det er typer som Floke Knoke. Her er adgang forbudt. Jeg plaffer ned alt alle som kommer inn på min eiendom. Vekk fra min eiendom! Hei! Forsvinn herfra nå straks! Pakker også! Er det noen andre som vil prøve å ta seg inn på min eiendom? Bra! Antar at det er tid for en god gammeldags... middagslur! Ja! La meg nå se... Den gode gamle hatten, sjekk. Den gamle pipa, sjekk. En kalde vann, sjekk. Og børsa, sjekk. Bob? Bob? Hvor er du henne, Bob? Hvor er du? Bob, min venn! Er det der du er? Hei, gamle gutt. Du kan stå her borte, Bob. Her er du nemlig sikkerhet for det rakkebakke som kommer inn på eiendommen din. Å, jeg ligger unna min eiendom. Vest, du ligger unna min eiendom. Min eiendom! Hei! Legg unna min eiendom, din frekke gnager! Du, din! Jeg skal lære deg å tråkke på min eiendom! Kom tilbake! Og forsvinn fra min eiendom! Nei! Han løp jo rett mot Townsville! Hvor er du en, din gærne pelsdokk? Og gitt? Unnskyld, unge mann, men jeg tror de mistet hatten deres. Fra hatten min!
unnskyld, men er ikke dette... Her er støvelen din, du. Hagla di. Kommer! Legg unna mine ting! Hei, kamerat. Så, du liker å mos gamle dama, eh? Vel, jeg har bare et lite spørsmål til deg. Er det en hatt, herren? Nei, Floke Knoke går helt av hengselene. Hvem kan stoppe denne rasende villmannen? Den er min! Nei, den er min! Min! Hei, jenter, hva har vi sagt om å dele? Men Bell, skal vi ta? Nei, jeg vil ikke, jeg ville bare se Okti. Jeg synes du skal boble, du skal dele med Bell. Men... Åh, oh, ja vel. Åh, oh, borgermesteren. Ikke hva? Bare ikke! Åh, du mener dette her? Au, ja! Jenter, trøbbel, vi må dra! Skynd dere, jenter, skynd dere! Dere må forte dere ned til byen! Åh, for et rot! Ah. Hva hendt her? Dere, i hvert fall ikke noe bra. Ok, vi deler oss og leter etter spor. Unnskyld, du fortell oss. Hvem har gjort det? Hat. Det er mine ting. Det er mine ting. Ikke nå. Ja, Odefine. Pass på, han her er hagle. Kjem på noe rosa, ja. Åh, de snakker bare tull, jo. Jenter, jeg tror jeg har funnet noen som kan hjelpe. Ok, fortell historien din til dem. Hun snakker med ekorn igjen. De stille, Bell. Boble, spør om han vet hvem som gjorde det. Ja! Vet han hvor de bor? Skynd dere! Å, gi dere! Kom igjen, jenter! Hva? Powerpuff-ekorn! Meg bedre humør. Ja? Spillet er over! Floke! Knoke! Hva mener du med å ødelegge byen vår? Legg unna min eiendom! Gjør det! Ta det rolig! Slapp av! Sånn, ja. Nå, kom og hent den. Bare rolig. Du skal få den. Ok, bare litt nærmere nå. Sånn, ja. Pass på, Floke! Hun vil bare... Ok, Floke. Her er banjonen. Jeg prøvde å si det. Bravo, jenter! Og ja, du også, ekorn. Townsvilles fengsel! Uff, ja. Men jeg har i det minste deg, Bob! Den banjonen er min. Hva sier du nå, herr Ikke-Dele?
Så ble byen enda en gang reddet av Powerpuff-jentene. Det føles godt bare å si det.